Hei, i dag skal vi se på en kul reaksjon kalt termittreaksjon. Denne reaksjonen blir også brukt i den virkelige verden, for eksempel til sveising av togskinner. Termittblandingen består av jernoksid, som vi også kjenner som rust, og aluminium. Og det er litt rart å tenke på at disse to stoffene kan reagere så kraftig med hverandre, når begge to hver for seg er så stabile. Og også, som dere ser, når vi blander det sammen, så skjer det jo fortsatt ingenting. Fordi vi må tilføre energi, ikke sant, Sara? Ja. Og når vi da tilfører energi til reaksjonen vår, så vil vi også få noe energi tilbake. I dag skal vi bruke magnesiumbiter. Dette fordi de er enkle å tenne på og sterke nok til å få reaksjonen til å skje. Ja. Ja, skal vi bare kjøre på det? Det kan vi. Vil du ha æren? Det vil jeg så klart. Så bra. Oi. Ja, yes, den var det futtig. Det var det. Og denne reaksjonen her blir så varm at den faktisk kan lage flytende jern. Denne reaksjonen kan komme opp i temperaturer mellom 2500 og 2900 grader. Det er varmt det. Det er det.